Jeg har snakket litt om foreldrene mine. Jeg skal bare fortelle en liten ting helt til slutt om de. For jeg er veldig glad i foreldrene mine for all del. Jeg liker gamle ting og har lyst til å starte antikvitetsforretning. Og jeg er veldig glad i foreldrene mine. Til tross for at de er gamle. Far er 80 og mor er 78. Og far har hatt slag og hjerneblødning. Og det er liksom... Hjulet går rundt, men hamsteren har døgnet på en måte. Og det er liksom... Dette hadde vi jævlig mye løgge med helt i starten, og for da var han lam i ene siden og snakket sånn. Jeg skjønte han jævlig bra, for jeg har jo kjørt taxi tidligere. Men og mor mi har operert for sånn grå trostergerfarenhet. Hun ser jo så langt, sant? Og hun kommer da og henter meg med bil på Sola flyplass. Og det er risikosport altså i min alder. Hun er livsfarlig i trafikken. Og hun da innfører trafikkregler som gjelder utelukkende på henne. Eksempelvis har hun vikeplikt for all møtende trafikk og sånt, for de kommer så jævlig brått på, så det er jo litt. Vi skal da kjøre til Vøhlen, det er ca. 15 kilometer, tar 3-3,5 timer vanligvis. Og der sitter da potteplanten da, eller far. Ja, hvis du vanner han og setter han i solen, så klarer han seg. Det er null problem, liksom. Og julen i fjor var den første julen jeg ikke var med foreldrene mine. Og julen skal du jo alltid være med dine nærmeste, men jeg måtte være med kona da. Og... satt her og lekte jævlig hjem. Og for meg har en sånn veldig fin tradisjon på julaften da, så har vi alltid riskrem til dessert. Så de gjemmer mandelen i, og så den som finner den får en marsipangris og sånn. Men du vet, gamlingen har jo motorikk som en jernbanesvilde. Så han har vært nødt for å tilpasse den tradisjonen det handler om, og fremdeles riskrem til dessert, men nå gjemmer marsipangrisen oppi. Og den som finner den får mandelen heller, så er det litt show for han. Uansett, ha en fortsatt trivelig aften. Tusen takk.